Riksantikvarens kulturminnepris blir delt ut til personer, organisasjoner eller miljø som har gjort en særlig innsats for bevaring og eller restaurering av kulturminner, formidling av kulturminner, bruk, gjenbruk og vedlikehold av kulturminner. Riksantikvarens kulturminnepris for 2021 går til Mølltunet i Geiranger. Vi har fått tildelt Riksantikvarens kulturminnepris for 2021. Det er jo helt fantastisk. Jeg er Anette Møll med mine gode naboer Per Otto Solhaug og Jan Ottar Møll, som er tre eiere av Mølls Tune. Jeg tenker først og fremst at vi har fått denne prisen her fordi at vi har en så enorm stor kjærlighet til det stedet her. Et klyngetun, det er jo som navnet tilsier, ei klynge av hus. Både driftsbygning, stabbur, smie, eldhus, og de bygde gjerne tett for å kunne ha kort avstand til hverandre. Det har bodd folk her helt tilbake til folkevandringstida. Bygningsmassen som er her i dag er jo fra 1600- og 1700-tallet. Ja, de tre som bodde her, det var jo, på folkemunne ble det kalt for møllerne. Og de var et trespann som jobbet veldig godt i lag. Så, og det er jo veldig mye å takke deg for den arven vi har fått også da. Så jeg synes at de tre også skulle fått litt av ære for det vi har arvet. Helt fra vi kom inn i bildet så har det vært en spennende oppdagelsesreise i kulturhistorie. Husene her er smekkfulle av gamle ting, så det er uvurderlige verdier som vi må ta vare på. Det er stor ære å bli anerkjent med Riksantikvaren sin kulturminnepris. Jeg vil gjerne avslutte med en av de vakreste sangene jeg vet om, som heter Folk i husene. Så tusen hjertelig takk. Pipa på hustaket, ho er på raus. En stein ligger i graset og sleng. Torvhallene spreng seg, hjernene løs. Til års så vil torvtaket heng. Det skulle bo folk i husan. Husan er som folk. Folk treng hus, og hus treng folk i all sin tid.